ikke sitte sånn hvis det hadde vært vanlige folk til stede og det ikke hadde vært jobb. Lavrans Solli har de siste årene vært en av Norges fremste mannlige svømmere. Nå satser han også knallhardt som fotomodell. I en ny kampanje for Specsavers viser han fram sin sexy side, og til Sehølet.no legger han ikke skjul på at det en rolle han svært komfortabel med. Ja, det er jo, tar jo et par minutter å vende seg til, men jeg har jo levd 10 år i en liten ballbukse, så det er liksom ikke det, er ikke det verste jeg har gjort, og det er ikke det verste jeg kommer til å gjøre heller. Så, privat er han samboer med kjæresten Anja Johansen, og i 2014 ble de to foreldre for første gang da datteren Frøya kom til verden. Til Sehølet.no sier Lavrans at kjæresten er svært fornøyd med hans nye bilder. Nei, hun synes det er helt greit. Hun blir bare stolt, sier hun i hvert fall, til meg og til alle andre. Så da får vi håpe at det er sant. Og jeg tror ikke hun har noen store problemer med det egentlig, for hun vet at hun tar dette som en jobb og ikke som noe annet.